Etter at Harstadpakken fikk mer finansieringer, så fortsetter Harstad kommune nå med bygging av de delprosjektene som kommunen har ansvar for. Først ut er steinveiene. Når vi kjører opp over her, så nærmer vi oss snart krysset til Grønnebakken. Steinveiprosjektet går egentlig fra kryss Grønnebakken og helt ned til Øverland i sør. Men i dette prosjektet, første del, det som vi kaller for Steinveien Nord, da tar vi fra Grønnebakken og til kryss med Skaunveien over rundkjøringen. Hvis vi stopper litt grann her, tenker vi, så kan vi si litt mer om hvor prosjektet startet. Videre så inngår det kommunale veier i den entreprisen som skal lyses ut i løpet av februar, og hvor vi planlegger byggestart april-mai. Men det prosjektet som utløser hele saken, det er Harstadpakke-prosjektet som er fortau og kollektiv. Fortauet startet i krysset til Grønnebakken her. Det kommer på oversiden av steinveien. Videre så kommer det to nye kollektivholdeplasser akkurat i krysset her. Det ene kommer her imot Gneisveien, og det andre kommer på motsatt side av steinveien, rett framfor bebyggelsen her. Det man kan si til å begynne med, det er jo det at vi begynner naturligvis med den kommunale veabiten, og den gir en del utfordringer som kort fortalt innebærer at vi båndlegger hele kjørebredden, og det dermed ikke blir mulig med gjennomgangstrafikk, hverken for kollektiv eller for øvrig biltrafikk. Så skal vi løse dette underveis i forhold til de som bor langs etter, slik at vi i størst mulig grad klarer å finne gode løsninger for alle sammen. Det er spesielt tre strekninger i det prosjektet her som kan være grunn til å kommentere spesielt. Hvis vi fortsetter litt på filmen her nå, så vil vi se den første utfordringen. Det som kjennetegner prosjektet er jo at det er smalt og det sidebratt. Det gir en del utfordringer. I det tilfellet her, hvis vi stopper litt nå, så ser vi at vi løser en del av utfordringen ved at vi løfter innsida av kjøreveien, altså der fortauet kommer. Så ser vi også det at en del av de eksisterende murene som ligger her, de blir vi nødt til å ta ned, og vi forsøker å gjenbruke de i størst mulig grad andre plasser i prosjektet. Vi kan fortsette litt grann til. Vi løfter som sagt kjøreveien og fortauet. Det blir litt gunstigere hvis vi stopper der. Litt gunstigere for de som bor på oversiden, og så kan det gjøre noen utfordringer på nedsiden. Det kompenserer vi med at vi lokalt løfter en eiendom og vi løfter en garasje på nedsiden. Sånn at vi tror at det skal bli en god kompromissløsning som er brukende for alle. Da. Vi kan fortsette oppover igjen. Når vi har passert det punktet her nå, så er vi gjennom de største utfordringene der på den første strekningen. Vi kan stoppe her litt. På høyre siden så får vi en fylling, altså en, ikke bare en fylling, men en fundamentering for en garasje også, som kan være litt krevende å få til å bygge fortau uten at det får noen konsekvenser for den. Vi sideforskyver hele veianlegget ulikt grann, og vi kommer rundt den problemstillingen, takket være velvillige grunneiere. Hvis vi fortsetter bare over bakketoppen nå, så kommer vi ned i den tredje utfordringen, fordi den sideforskyvingen her var egentlig den andre. Da. Vallfjellveien som vi får ned i dumpen her, da, den gir noen utfordringer. Vi kan stoppe der. Vi får inn en veldig bratt kommunal gata som heter Vallfjellveien. Da. Den kommer rett inn i steinveien, samtidig som vi skal bygge fortau på høyre siden. Vi holder på å finne løsninger. Vi har to alternativer. Enten at vi lager et forhøyet fortau der, eller at vi på andre måter klarer å
kompromisse og få til gode løsninger for avkjørsler til de eiendommene som ligger på oversiden. Og vi har tro på at vi skal klare å få det til. Ellers så er jo Valfjellveien en mye brukt skolevei for ungene som går på Kannebogenskolen. Og vi sideforskyver derfor delvis hele veianlegget lenger imot bebyggelsen på øvre side, slik at det er framkommelig langs etter hvite gjerdet og over til gangfeltet, som også kommer i det nye anlegget vårt. Vi kan bare fortsette litt til. Så kan jeg bare kommentere kort også at det blir jo ny belysning og LED-armaturer da på det nye anlegget. Kommunen bygde for Harstadpakkemidler for noen år siden et midlertidig fortau som nå blir fornyet og asfaltert med kantstein og så videre. Så kan vi stoppe der litt igjen. Her oppe så får vi at med det hvite gjæret, nytt kollektivstopp, Tanåsen som det heter, og på motsatt side også. Det blir kantstopp da, og ikke busslomme. Så kan vi bare fortsette litt til. Da kommer vi etter hvert nedover imot avkjøringen til Kannebogenskolen. Den blir det ikke endret noe på, heller ikke den strekningen opp til skolen, fordi at det inngår ikke som en del av Harstadpakkeprosjektet. Det vi derimot gjør, det er at når vi kommer ned til den busstoppen som nå ligger på høyre side, vi kan stoppe der, tenker vi. Så er det sånn at den stoppen her blir forbedret. Den skal fortsatt være bare på en side. Den skal håndtere busser i begge kjøreretningen. I tillegg så blir det laget en ny, delvis ny og forbedret trasé som starter omtrent her i bildet. Og så skal koble seg inn på den eksisterende adkomsten opp til skolen. Det innebærer at det får bedre stigningsforhold og blir universelt utformet. Det skal kunne vedlikeholdes vinterstid også. Og da står vi her egentlig i det området sånn at det nye fortauet det stopper her. Litt bortfør der man kjører ned Skaunveien til rundkjøringen i Kannebogen. Her stopper det den entreprisen som vi lyser ut nå snart. Og som går nordover, vi kaller det for Steinveien Nord, så fortsetter vi da, når dette prosjektet er ferdig høsten 23, så planlegger vi å fortsette med Steinveien Sør, og ta den strekningen nedover til Øverland. Den vil også bestå av fortau og kommunal vea. Det går ikke buss der i dag, så sannsynligvis blir det ikke satt opp noen slags infrastruktur for busser. Sånn at Steinveien i sin helhet planlegges ferdigstilt høsten 24, både nord og sør. Da kan du starte.